Startings og ned. Hjertelig velkommen til Fire Safta I Svele, som jeg valgte å kalle dagens episode. Fire Safta I Svele, ja. Ja, jeg lurer på hvor lenge jeg kan, jeg lurer på hvor lenge jeg klarer å holde den, den greia med å ha, et nytt ord hver gang. Ja, nei, men det har vært veldig flink så langt. Ja, jeg vil jo si jeg har klart meg. Ja, det har du absolutt. Så, riktig god torsdagskveld, godt folk, og hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen, ja. Jeg driver og prøver å organisere skjermene mine, så jeg får med meg alt som skjer. Er jo greit, det jeg sier. Der gikk en live hos meg, I hvert fall. Da, ja. Da har vi cirka et minutt på å avslutte, på å ta ned YouTube, hvis en av oss skulle dritte oss ut. Ja, men vi har satt på at dette går greit som vanlig med. Ja da, ja da, ja da. Oi, sånn. Ja, hvordan har uka di vært, Bjørn? Nei, uka min den har egentlig vært, jeg har vært på kurs hele uka. Mm. Hva slags kurs da? SQL-serverkurs. Oi, oi. Det mest interessante, det nyttig, men det blir litt tørt å være tilbake på klasserommet. I hvert fall når det var en hel dag. Ja. Det er jo litt. Men det jo ikke sånn at jeg blir sliten av det, og det en ganske grei lunsj. Ja, det alltid en bonus. Som selvsagt inkludert I kursavgiften. Så jeg kan bare forsyne meg. Det har vært tomatsuppe var det I dag. Det var også laks, men jeg liker ikke fisk. Det har vært eggebeiten, det har vært våruller. Fin kantine, altså. Fin kantine. Mye godt. Det mye godt. Ellers så har jeg jo da spilt litt Civilization. Oi, ja. Du jo holdt på å se med I samme gruppe, men vi har aldri fått spilt sammen. Nei, jeg kikket på den Civilization-praten som vi har på Facebook-gruppa, og så at det var noe sånn 198 uleste meldinger eller noe sånt, så da skjønte jeg at, åja, jeg litt ute av lupen jeg nå. Ja, det det da. Det har vel vært noen som har spilt Civ hver kveld. Åja. Vi har jo startet 117 forskjellige games. Ja. Men nå det en vi har bestemt oss for å avslutte, for den har vi spilt to ganger. Åja. Det meg, Charlotte, Emil, Lars og Carl. Ja, riktig. Og jeg tror jeg kommer til å tape så det synger. Å? Ja. Ja da, jeg henger bak på alt det eneste. Jeg har en størst landmasse. Oi. Så jeg håper at de store grensene mine kan være noe som kan kanskje redde meg. Sikre deg verdensherredømmer. Ja, sånn jeg tror ikke du får, hvis du vil ta... Nei faen, jeg beskytter ikke noen heller, vet du. Hadde det vært sånn at du måtte gjennom meg for å ta noen. Ja. Så kunne jeg tjent på det, men du må ikke det heller. Nei, jeg riktig. Alle kan ta hverandre uten å måtte ha noe med meg å gjøre. Så du får ikke brukt landet ditt, egentlig? Nei, jeg rett og slett fucked. Rett og slett Ufta. Fucked. Men det skal også sies med Civilization, at jeg har bare prøvd to games. Ja. Og det første, som da var jo det første game jeg har prøvd, så gikk jo alt til helvete, absolutt alt. Ingenting gikk som det skulle. Men så prøver jeg jo en gang igjen siden, det var vel også med deg, Euro Company. Ja. Og da lå jeg plutselig på første, fordi jeg hadde helvetes god start. Og, så det er en god dose RNG, I hvert fall inn i starten der. Ja, det det. Selv om jeg skjønner ikke helt hva som gjør... Det gir en god start, jeg ikke så flink I Civ. Men det jo artig da. Det veldig artig. Det jo. Og for de av dere som husker forrige gang, så pratet vi litt om at Carl var en jævel å spille med. Ja. Men nå jeg og Carl venner da. Vi har navnet. Dere venner igjen. Så jeg likte å sammenligne oss med Norge og Sverige. For Norge og Sverige har jo vært venner I mange år. Ja. Der var det jo Kong Carl som invaderte Norge. Stemmer. Så jeg har på en måte sagt at det opp til han. Om han ja. Det Carl som ødelegger mellom Norge og Sverige, og vi Norge og Sverige, latt vi sånn. Ellers så har vi jo vært på, det har jo du vært med på også, vært I Norges eldste by, Tønsberg. Norges eldste by.
Jeg tror det Norges eldste by. Og det faktisk ja. Litt. Ja, det det jeg lurer på. Skal vi se. Tønsberg. Kan du fortelle litt om hva vi gjorde? Vi nevnte jo så vidt forrige gang, men det var jo da en spillquiz på Tønsbergs bibliotek, der vår kjære Charlotte er jo bibliotekar. Og ja. Eller, er jo en... eller bibliotekjæring, si. Ja, nei, nå har vi det koselig, Bjørn. og hun tar jo da inviterer et par ganger i året til en spillkveld på biblioteket for kidsa da. Det, det jo litt hyggelig å kunne være med. Det det. Det sånne ting, det derfor jeg velger å støtte opp på. Det sånne ting jeg skulle ønske jeg hadde når jeg var liten pjokk. Absolutt. Og spilte GoldenEye 64 og Super Mario, så hadde det vært kult å ha noen jeg kunne samles med. Ja, absolutt. Så det, skal vi se, nå fant jeg forresten fram her. Ja. Jeg siterer, Tønsberg er en middelalderby og regnes som Norges eldste by. Oi. Følge Snorre var byen grunnlagt før 871. Oi! Så den tydeligvis, den god og gammel. Vi snakker faktisk en millenniumsby her. Vi gjør det. Den har fylkesadministrasjonen på Vestfold, og mange arbeidstaker i Tønsberg pendler til Oslo flere ganger i uken. Så det mye spennende vi kan prate om, om Tønsberg. Ja. Bygget tettsteder, politikk, historie, det står navnet Tønsberg, altså det står så mye på Wikipedia. Gå inn og les artikkelen om Tønsberg, der står det, det gull. Da blir nok... Karl og Charlotte blir bli ja, det tror jeg altså, for fronta litt Tønsberg på. Det jo det jo også Tønsbergs store sønn. Ja, ikke sant? Det han og Ibsen som var fra Skien. Som ja, ja. Ja. Ellers vet jeg ikke om det har skjedd så mye nevneverdig. Sånn, nei. Sånn egentlig. Spilte Dungeons and Dragons. Jeg har da roet så jævlig, vet du, fordi jeg har fått en bue. Du har fått en bue? Som er veldig bra. Ja. Eneste problemet med den bua, det det at den er besatt, notirisk tilpuss, den er besatt av en eller annen spirit. Oi. Som prøver da, som får meg til å drepe folk. Og jeg kan resiste, men det jeg må rulle ganske høyt for å resiste, og så det jo gøy å drepe folk også da. Ja, herregud, det intriger er alltid gøy. Ja, så det som skjedde var at Bua sa til meg, han alven inne i hjørnet ser ikke, da pynt litt på trynet hans. Ja. Jeg hadde en fantastisk rull, jeg skjøyt en pil gjennom huet hans, og stakk selvfølgelig av, for det det du gjerne gjør når du bare reiser opp på en bar og skyter noen. Ja. Men så kom jo politiet. Ja. Og de visste jo at de andre kjente meg. Så nå sitter da alle bortsett fra meg i fengsel. Og kommer mest til å bli henrettet. Så jeg må... Jeg har heldigvis en shapeshifter. Han kan gjøre sånn en dumpa på fly ut. Så ja. Jeg og han, vi må finne på noe smart for å... For så ikke jeg er grunnen til at alle må lage en ny karakter. Det hadde jo vært litt trist. Det høres ikke ut som, typisk bjørnaktivitet, det altså. Nei. Men moro er LL da, så det... Moro er LL. Jeg har faktisk aldri spilt Dungeons & Dragons selv, men jeg spilte, når jeg var mindre, et spill som heter Fabla. Ja, det er nytt ord for meg. Hæ? Det er nytt ord for meg. Ja, jeg, sikkert bare noe fornorska forenkling av et eller annet slag. Og en av hvor useriøst det var å spille det, så husker jeg at det var jo forferdelig moro. Det er jo det er en morsom historiefortelling, vet du godt. Ja. Det kan, jeg vil egentlig anbefale alle som ikke har prøvd Dungeons & Dragons. Og prøvd Dungeons & Dragons, jeg hadde jo ikke prøvd det selv før, var det begynt da? Sommeren 2013, så vi har holdt på... Det er ikke sånn at jeg en eldgammel traver på det her. Men det vil jeg virkelig sende en anbefaling til alle, altså. Det... Sett sammen noen venner og spill Dungeons & Dragons, for det er... Det da får du minner, rett og slett. Du får minner. Det er rett og slett dritgøy. Det er kjempegøy, og ekstremt hyggelig. Det er det.
Og jeg har aldri vært noen sånn fantasy-nerd, spesielt. Sånn, liker ikke Ringenes Herre engang, liksom. Så det er ikke sånn at du må. At du må like fantasy-setting nødvendigvis heller. Eller å være så veldig fan. Hvis du hater fantasy-setting, så er det kanskje ikke så... Kan det være litt problem, men bare du glad i å formidle en god historie og ha det ordentlig med venner, så kjører jeg. Så er det 10 ut av 10, altså. Ellers så har vel jeg spilt... jeg har vel ikke spilt så forferdelig mye den uka her. Jeg har spilt en del Smash. Ja, det er mye det. Ja, det er jo, altså, det er jo selveste Smash. Og da prøvde han seg jo litt på... på denne her online-playen. Ja. Og det er jo det er ganske spredt der ute, merker jeg, på nivåene, på hvor folk sitter hen. Som jeg og Bjørn pratet litt om off-cam her, så har du da de som konstant spammer det ene attacket om og om og om igjen, og har vel egentlig ikke noe I et online-spill å gjøre. Og så har du da heller de som spiller deg rundt lillefingeren som om du aldri skulle sett. Ja. Og nei, det jeg kjenner det skikkelig godt å være I gang igjen med Smash, for det har jo alltid vært mitt nummer én kompetitive spill, så har det vært Smash. Ja, Smash trivelig altså. Smash bør... Det det. Smash, jeg spår Smash, I hvert fall nå, så det har blitt så god online del. Så jeg spår virkelig Smash en lysende fremtid som e-sport nå, altså. Det har jo vært noe... Ja, uten tvil. Det har jo vært noen turneringer, men nå som lista så lav for å bli med på leken. Ja, det nettopp det. Jeg spilte online på Brawl, men jeg vil ikke si det var noe jeg kicka på. Nei, ikke jeg heller, og det var egentlig mest på grunn av laggen. Det var kjempeproblemer med lag hele tiden, selv om man spilte med noen som var I Norge. Ja. Og det jo da en kjempeforskjell igjen på Wii U'en, fordi greit, du har jo kamper der hvor du har delay på et halvt til nærmere et sekund på alt du gjør, for da har du jo blitt hukket opp med en eller annen inn I skaugum I... Vestre Totenbengna, som har en 1-1-linje. Men som oftest så det sånn ish 10-hundredelers delay på actions til det som skjer på skjermen, og det jo mer enn du rekker å tenke uansett, så det Oi, der ja, slå til mikrofon. Det... Så ja, it's been a smashing week. Absolutt altså, absolutt. Og jeg håper jo snart de får inn tournament mode. Ja. Utrolig mye moro har vært hatt med tournament mode I Melee. Ja. Bare sette og bare gi hverandre tre spillere hver og bare spille. Det kjempekos. Det rett og slett det. Eneste som kjip når du møter deg selv, men da får jo bare noen andre ta over akkurat. Ja da. Men jeg tenker hvis vi kunne satt opp noen sånn online tournament, altså det hadde jo, da blir det saft og svele tournament også. Saft og svele cupen. Da blir det rett og slett saft og svele cupen, yes. Som vi skal kaste live her på kanalen, hvis vi skjønner hvordan vi deler video. Ja, nei, det der videodelingen, altså jeg forstår ikke at det skal være så vanskelig. Vi lever I 2015, I teknologiens fremtid, Bjørn. Ja, og så jo det at det jo Google som lager både Hangout og YouTube. Ja, det det. Det noe interaksjon mellom de to, altså det der. Og hvis dere følger med nå, fix det her. Fix det, ja. Dere driter penger I huet et ræv, så... Jeg kan også nevne at vi har fått noen bemerkninger at vi skal ha med gjester. Ja! Og da det sånn at det også I planen, men jeg tok en rådestilling og sa at jeg vil først etablere oss, så det ikke forventes gjester hver gang. Klart, klart. Men, en gjest kanskje neste gang. Det høres spennende ut.
Jeg sier jeg, det gøy at jeg forteller Jan Martin litt hva som skjer av live. Da får vi naturlig reaksjon. Da vet jeg, dere om det en god idé eller ikke. Nei, vi har håpet på å ha med gjester. Ja, men, ja det det, hvis man skal finne en gjest hver uke, når man en såpass liten podcast som det vi så blir det jo litt sånn han Birger som sitter nede på Mingle Sportsbar og drekker seg full. Og det, ja nei, vi... Det ligger nok i kortet. Ja, det jeg håper på da, jeg blitt veldig glad i den nye platen til Susanne Sundfør, så jeg tenkte jeg skulle spørre på Twitter om hun ville være gjest neste gang. Bare for å legge lista høyt med en gang. Jeg tviler på at du helt klart gidder å svare, men vi starter der, og hvis ikke hun vil, så får vi, spørre Carl. Ja, får vi spørre Carl. Vi tweeter på samme som før, Jens Stoltenberg og Thomas Seltzer hadde vært gøy å ha som, gjest. Der sier du noe. For han, for han var jo helten min når jeg var liten, på grunn av Turboneger og sånne ting. Og nå liksom Trygdekontoret og sånne ting, så han er på en måte helten min enda. Så det vært, hvem, det hadde vært stas. Hvem er din drømmegjest? Nei, altså, siden vi driver nå med skutt og si radio... Norske først, da. Tre norske folk. Ja. Tre norske. Jeg vet hva, den egentlig relativt enkel, fordi jeg har et sånt, et nøste med norske kjendiser, som har alltid fascinert meg og underholdt meg siden jeg oppdaget de, og da kan jeg også si dem i stigende rekkefølge, at de tre... Jeg virkelig, virkelig kunne tenke meg å få på, på lufta. Det er, vet du. Ja, ja. Ja. Skal det være. Nei, det er så enkelt som siden vi driver med radio, så hadde det ikke vært noe som hadde vært fetere for meg å få en, Antonsen. Nei, det hadde vært, stas, altså. Det hadde vært. Antonsen eller Skau? Ja, Skau også, jeg må ikke glemme Skau. Han er jo fantastisk. Han er jo en radiomann også. Han har liksom vært, han er det. Han er jo, jeg føler liksom at mange norske komikere har vært innom radio fordi de har vært på TV, men han har jo faktisk vært på TV siden han har vært i radio. På måte. Altså han er jo hovedsakelig radiomann. Det er fiffig. Og hvis jeg kunne fått inn en gruppe så måtte det vært han og er Øystein Karlsen, ja. Han heter, og de andre som var da i De sju dødssynder. Ja, han Morten, husker ikke, han skal da. Ja, stemmer. Ja. Bare sånn, få liksom, hvor kom det der, så vi det derfra, og forfall og alt, altså hvor... hva går gjennom skallene deres før de setter liksom i gang med... de der halvekstreme showene, da. Ja, det... Så vi setter lista høyt, Bjørn. Det gjør vi absolutt, men det der man må sette lista, og føler jeg, hvis ikke så ender man med å skalle i lista. Ja, det er det. Det er det. Har du... Ja. Hvis ikke du skulle si noe mer? Nei. Nei. Du vet, på dette her internettet, ja. Så er det jo en god del mennesker som føler seg en trang for å uttale sin mening, og gjerne da komme med en kommentar til det du vil kanskje gjerne kalle selvelivet. Ja. Har du sett noe morsomt i det siste, Bjørn? Vet du hva, det er det jeg ikke har, fordi grunnet dette kurset så har jeg ikke, jeg har vært på, så har jeg ikke hatt tid til å lese så mye nettaviser. Men det jeg fant i researchen min, som kan hende at er likevel så spennende, det er TV Norge søker nye deltakere til gift ved første blikk. Ja. Gift ved første blikk. Du må være mellom 25 og 45 år, du må bo i Oslo omheng, du kan ikke ha barn. Hvor jeg da tydeligvis... skal la noen eksperter finne ut hvem jeg er, og synes da gifte meg med et eller annet kjei, et eller annet sted. Så du skal finne drømmekjeien din, altså? Ja, så driver jeg vurdere om jeg skulle melde meg på. Det hadde jo vært, altså... Hva har du å tape? Ja, hva har jeg å tape? Det er jo det å drite seg ut på offentlig TV, da, men... Jo...
Jeg tenker det kunne vært en enorm boost for Saft og Svele hvis jeg hadde fått trykket opp noen t-skjorter. Litt sånne ting, så kunne jeg vært på TV Norge med Saft og Svele t-skjorte. Og det hadde vært fantastisk. Kanskje også kunne fått lage en TV-program da, når de ser hvor morsom jeg er. Ja, det høres ut som en umiddelbar fremtid, Bjørn. Ja, det er det jeg tror også, altså. Så jeg er i, er i tenkeboksen på hvorvidt jeg skal... hvorvidt jeg skal rett og slett være med på det. Hva er det du maser? Ja. Kappa, altså. Når døra er igjen, så skal jeg ut. Vær inn og ut, vær inn og ut. Ja. jeg har litt sånn rart hår i dag, så jeg driver og er litt self litt sånn tufs. Selv kanskje på hår i dag, men så da får jeg bare sitte og pirke litt og... Nei, min ene lille bold spot begynner å bli veldig, veldig apparent, for hvis jeg klarer å sitte sånn som jeg gjør nå, så ser det som at jeg har relativt tykk manke på hodet mitt, men hvis jeg bøyer meg litt frem, så ser du at jeg plutselig har blitt et litt offer for en uheldig liten dutt. Ja, det tror jeg på, for at det jo, hvis jeg slår, skal jeg slå ut med håret, oi. Så hører jeg ikke hvis du sier noe, men hvis du ser, det begynner jo, altså en ting jo, vikene her, men det begynner jo også baki der og lakke mot vinter, så jeg føler med deg. Jeg skal omfavne min krans. Ja. Ja, når er det du tenker at ok, fuck it, nå er det bare å ta alt? Når jeg ikke kan ha en sveis lenger. Ja. En sveis. Da, når liksom, uansett hva jeg gjør med en klipp, hva jeg gjør med voks, uansett, at det bare, nei, det her ser ikke ut i modenskinn, så da får hele manken gå. Ja. For det hele begynner med parikk i stedet. Ja, det har jeg tenkt på, del av hårtransplantasjon. Da har det jo kommet, vi snakket nye ting der. For jeg tenker, nå jo, som sagt, vikene begynner å gå ganske langt bak. Ja. Så jeg tenker, når det der også forsvinner. Ja. Så du holdt på å si, har hårfest. Da får man et... I bakhuet, da er det slutt, så har jeg vel sett det for. Hvis jeg har sett det for. Jeg synes egentlig viker kan være ganske kledelige, skal jeg være ærlig. Ja, vet du, det har jeg hørt noen andre har sagt da. Ja, at liksom, ta sånn som du har håret nå da, at det er liksom litt, det er litt små slikk, og så har du de vikene opp på siden. Det ser litt sånn, well, hello there. Ja, jo, takk. Ja, det er på en måte... Vikenes, det er det du går for. Vikenes hellige redning, holdt jeg på å si. Ja. Det er man, jo... Man blir plutselig litt bond, vet du. Ja, ja. Har du lest noen gode nyheter da, Jan Martin? Jo, du vet du, jeg har vært inn på min faste leverandør, nærmere bestemt Ringblad. Selvsagt. De har fortsatt ikke sendt melding om at de vil ha oss med i Ringblad. Nei, så da fortsetter jeg av disse. Så, sånn er det. Og da, vet du, nå skal du tro, folk kan jo ikke kjøre lenger i Ringerike, tydeligvis. Og omregn. Fordi jeg bare så, nesten uten å lese hva saken handlet om, så var det sånn, åja, ok, åpne ny fane, fordi det er en hel svingedør nå av idioter som har vært ute i trafikken. Men først skal vi starte med det jeg stusser mest på. Det er det at få eller ingen på VM-et har vært klar over situasjonen. Og hvilken situasjon det er snakk om, er at Rune og Erik Hagen er blant dem som går imot salg av VM-stadion. Oi, og da fikk jeg litt sånn der, har VM en stadion? Altså, det er vel... Jeg har spilt fotball på VM-stadion. Du har det, ja. Ja da, Ådal IL mot, ja, de heter vel sikkert VM IL eller Sokna IL. De heter VM, det kanskje. VM ja. Har eget fotballag. Det høres sikkert ut. I hvert fall i bitte Lilleputt-ligan. Ja. Stadion, vet jeg ikke helt. om det... Nei, det var, altså, holder ikke med Hønefoss-stadion, tenker jeg da. Nei, jo, det...
Jeg skal se om jeg finner et bilde av VM-stadion. Bare for å se om det er... jeg finner bilder fra vinteren. Er det noe som er verdt å dele? Ja, her har vi... Ja, det er jo for så vidt bildet som også er på... På... på siden. Skal vi se om jeg får... hvis jeg får lov til å ta over... Skli over, Bjørn. Skal vi se... Der, ja. Share. Der har vi da... Her har vi bildet. Her klubbhuset på VM-stadion. Og så her har vi selve stadion. Ja, ja, ja. Så... Ja. Der open slett å si. Ja, det tydeligvis at stadion, det ikke... Det... Stadion vel litt som freelance-journalist, at hvis du kaller deg selv det, så du det på en måte. Ja, skjønner. Eller jeg vet ikke hva som kalles i en stadion. Er det at det en tribune der, og noe som skjer? Der krakk! Og så det fotballbanen der. Her krakk her! Gressplen her! Jeg midten av stadion. Kan du sitte og nippe til en kopp kaffe fra termosen din og se på noen spiller i dåseball? Så kan det være stadion. Nei, det i stadion. Bare stadion. I hvert fall det som det har ført til det her, er at at mange har nå plutselig boykottet stadion. Så det er anlegget på VM blir da brukt i liten eller ingen grad i idrettslags regi. Så ingen som bruker så, det? Nei, så ja. det skjer på VM. Og så skjønner du har vi et lite råkjøringsmaraton her? Oi, oi, oi. Og da har vi da først etterlyser sjåfør etter trafikkuhell. At da var det en sjåfør av en hvit Mercedes personbil som kjørte på Røyseland og torsdag morgen og ber oss da ta kontakt med politiet. Så har vi da en anmeldelse for ulovlig kjøring. At nattens patruljende politi møtte i natt hva var det for en setning? Nattens patruljende politi møtte i natt en for dem ikke helt ukjente bilist, ja. Han hadde ikke gyldig førerkort. Og så har vi bil påkjørt bakfra, ble dyttet ned i grøfta. Ingen person skade oppstå i forbindelse med trafikkuhell. Det har altså vært et bilorama i Ringerike den siste stund. Altså, kaosen har bare stått, Bjørn. Det har bare osa. Det har vært apokalypse. Ja, det... Jeg leser inn på så tenkte jeg vi skulle ta en siste sånn halvveis reklamesak for denne Jevnakerhallen, da, ser du. Oh, ja. Ja, fordi 2. mai, så for de der ute som liker litt hardere musikk, så kommer Kvelertak på selveste på Jevnakerhallen og skal rock Jevnaker to its core. Er Jevnakerhallen det samme som Glassheim? Det er jeg faktisk ikke sikker på i det hele tatt. Jeg har aldri vært på Glassheim i mitt liv. Nei, jeg har vært der utrolig nok. Litt før. Det er jo et fint tiltak og holdt på å si flotte lokaler, sånn sett. Ja. Eneste problem er vel naboene, som de har fått noe drit fra. Men ja, det er noe greit å gå. Ja, de spiller musikk, vet du. Da må folk klage. Så skal jeg... Hæ? Det sånn det på små steder, vet du. Folk klager på at det ikke skjer noe, så klager de når det skjer noe. Så det... Ja da, det er ikke noe fri å få. Nei da. Nå har jeg en siste sak, da ser du, som jeg bare bet meg litt merke i. Det er han ABB, da, vet du. Ja. Han skal visst få en ny advokat. Ja, du, det leste jeg. Han har byttet ut sin mangeårige advokat Geir Lippestad. Øystein Storvik skal nå kjempe massedrapsmannens kamp for bedre
soningsforhold. Ja. Ja. Og det... da, vet du hva? Jeg tar over stafettpinnen for kommentaren, ja. Og leser opp faktisk den kommentaren som en av de to som på denne saken. Ja. Fordi er det noen nordmenn som det mest følelser om I dette landet, så det vel strengt talt ABB. Ja. Av god grunn, det var jo en... Det var jo rett og slett en menneskelig tragedie, det han påførte på Utøya back in 2013? 11 var det? Ja, det var såpass, ja. Ja, jeg tror det. Ja, nei, han står jo her I saken, så never mind, 11, ja. Og da det jo selvsagt noen som fly I flint. Og da det at det uvesenet der skulle ikke ha rett til å klage på noe som helst. Og, ja, nei. Hva tror du? Nei, altså, det er jo en vanskelig, veldig vanskelig sak det der. Han skal på ingen måte slippe unna. Nei, men det må han ikke. Hvis jeg har skjønt det riktig, sånn som han holdes fanget nå, et brudd på menneskerettighetene. Det det, ja. Jeg tror ikke du skal kunne holdes I isolasjon for lenger enn så mange uker av gangen. Norge har jo fått PS for det før, blant annet med varetektsfengsling. Ja. Her kan du jo sitte I varetekt så lenge du vil. Men det også vel noen menneskerettigheter som sier at man skal at du skal hvis du skal sitte I varetektsfengsel, så skal du bli anmeldt for noe innen så lang tid, eller så må de slippe deg. Riktig. Som vi alltid ser på amerikanske tv-serier. We gotta find something on this guy. Two days, ikke sant? At det begynner der, da. Så jeg synes det en jævla vanskelig sak. Det jo det. Sånn sett. For, ja, greit, vi skal straffe, men vi da ikke dyr heller, tenker jeg. Nei, det jo ikke det. Men jeg tenker jo at hvis han vil zone sammen med andre fanger, han kommer ut og blir drept, tror jeg. Ja, altså... Det ikke bare fordi noen... de som sitter... Altså, det tror jeg ikke ja. Bare fordi de som sitter I fengsel slemme. Jeg tror hadde han fått seg jobb på Rema 1000, så hadde han blitt drept av også. Jeg redd for at noen, hvis han noen gang blir fri på åpen gate, så det noen som kommer til å bli en vigilante. Ja. For det er jo et parallelt hat som blitt bygd rundt den fyren. Ja, det jo på sin plass også. Ja da, og av reaksjoner å ta I etterkant I intervjuer og alt mulig, så virker det ikke som at fyren angrer nevneverdig. Nei, og det jo det som litt skummelt også. Ja. Så det ble et veldig dystert lite avbrekk I en veldig tullete lokalnyhetssak, så det var vi bør kanskje prøve å jekke opp stemningen nå, Bjørn. Ja, nei da, så det var den om han gubben som skulle gå ned på kjeringa si. Ja! Hun hadde ikke vasket seg på en stund, vet du. Fysj av vei, ja. Når du kommer ned til fruktfattet, så sier du, her lukter det møkk. Og da da noen banker I veggen og sier, da må du snu, ja. Åh, du Bjørn. Oh, ja, du er gæren, du. Jeg det. Jeg husker I hvert fall vitser som blir meg fortalt. den om dette menneskets herrelem som ble fortalt på roadtrip til Tønsberg, og den var ganske fin. Hvordan var den igjen? Denne som ble sjekket på, vet du, for som var skadet av tungt lem. Som alle ja. Kikket under... Ja. Skal jeg fortelle den? Du, fire ganger, Bjørn. Ja, fire ganger. Først en liten shout-out til min kamerat Even, som var den som fortalte meg denne vitsen her. Ja. Det var en bonde som skulle tømme møkk av kjelleren. Og I dag skal liksom pumpe ned den sperra. På lasteplanet, så får han det rett I kneskålene.
og havner jo da på sykehus med knuste kneskåler. Og det som skjer at alle sykesøstrene kommer på rekke og rad. Jeg liker blikket ditt. De kommer på rekke og rad, de titter på pasientjournalen, og så løfter de på dyna, og så ler de, og så går de ut av rommet. Så han lurer på hva er det som står på, som står på den her. Så han tar en titt på journalen, og der står det lem, nei, kneskott, fikk kne knust av lem under tømming. Ja, nei, det er bjefleibere heter i denne værebjørn. Ja, det. Men vi hadde jo en, lytterkonkurranse forrige gang. Det hadde vi, og vet du hva, nå har det vært ganske bra med svar, altså. Ja, jeg tror jeg har funnet en vinner. Du tror du har funnet en vinner? For jeg stemmer for han med Laban Simon. For Laban Simon, ja? Ja, nei, fortell, fortell. Hei, jo, skriver Lars Mathisen. Mathisen, ikke Mathiesen. Nei, jeg liker ikke dette landet Mathisen, for det kan være på så mange forskjellige måter. Men Mathisen? Men jeg velger å tro det er Mathisen. Det sier Mathisen. Ja. Mathisen. Skal jeg bare ha meg en slukk vann, for jeg... Det er godteri. Hva sa du navnet var? Lars-Erik Mathisen. Lars-Erik Mathisen, ja. Riktig, ja. Ja. Kjøp på. Hei, jo. Det er godteri man kan ha... Det godteri man kan ha det mest gøy med må jo være Laban Simon. Man kan jo gjøre det meste med dem, for eksempel sende dem ut i krig, hvor de kan være så heldig å miste et bein eller to, transplantere nye kroppsdeler hvor det passer. Kanskje det en som plutselig får tre bein. Og så har man jo alle de andre Laban-produktene, sånn som gårdstyr og seidamer. Så her har du oppskrift på Laban The Little House on the Prairie. Seidame pluss seimann er like mini-seimann. Da er hele familien på plass. Det blir jo nesten som Sims med godteri. Og hvis man vil lage diverse fantasy-dyr, så fuser man bare Laban mann dame med et Laban dyr, centaur, sa du, hvit av hodet på hesten og underkroppen på mann dame, sett sammen de resterende delene, så får du en fin Laban seier, centaur. Bare fantasien setter grenser med Laban, med vennlig hilsen. Og det er helt sant, Lars, og well, ja. Well said, så absolutt, en applaus på det, altså. Det er få ting med godteri som er mer gøy enn Laban. Og jeg har jo også tenkt sånn langt opp i 20-året, jeg fortsatt så liker jeg jo å rive av bein og... Ja, ja, ja. Man skal jo være en sadistisk jævel når det heter disse godteriene her. Det... Ja, sette rødt bein på grønn mann og lage sånn Frankenstein. Det er utrolig morsomt. Jeg visste ikke at det fantes Laban dyr, men jeg tror jeg skal kjøpe... Men du, Bjørn? Ja. Kan jeg gjøre noe litt uortvokst denne gangen? Ja, så sant det ikke bryter med norsk lovgivning. Nei, det... du får korrigere meg hvis du gjør det. Men ja. Jeg har lyst til å nevne en honorable mention i denne ukens konkurranse. Ja, honorable mentions er lov. Fordi jeg ble charmert i senk av, av ordgivningen her, og jeg må dele. Og det er da fra skilpaddehue Rina. Og hun forteller om en av, så nå har jeg faktisk papiret her, en av mine favorittgodterier når det gjelder morsomhet. Og det er denne her, det er frydefull jellypop fra Freya. Den er og, ny for meg. Ja, og hun forteller den ganske fint, og det er... Jelly Belly sjokoladeplate, og Non-Stop Crunch gummibønner, og poppety-poppepopp ting i munnen. Hashtag munnorgasme er kjempegøy. Ja, den er fin. Den var ganske fenomenal. Jeg leste også igjennom den, grunnen til at jeg valgte å ikke gå for den, ja. Var at selv om godteriet var gøy, så ja. Var vi ute etter det som var gøy å spise det. Det er helt sant. På en måte, men absolutt godt svar. Det var også et annet svar her som var litt hyggelig. Det er noe med en boble melkesjokolade. Så ja. Følte meg og kona sitt første kyss. En felles kompis utfordret oss da vi gikk bla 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 bla. På at jeg og en felles venninne ikke tørte å dele en bit med purøs melkesjokolade uten å bruke hendene.
Og jeg håper du skjønner at han, kameraten din, Raymond, hvis du ser på nå, han kameraten din, jeg vil tro han skjønte at her var det noe på gang mellom dere to, så han valgte altså å ta en snedig setup. Han var rett og slett en wingman, jeg tror ikke det hadde noe med kebab å gjøre, så jeg håper du har gitt han en stor takk, for jeg tror ikke det var tilfellig at han, gjorde det på den måten. Det var nok en handling fra en god venn til en annen god venn. Det tror jeg også. Hei alle! Hei! Her Bruce og Bæsj reunion. Her Bruce og Bæsj reunion. Oi, her kommer han snikk nå, ser jeg. Ja, ja, ja. Og så der. Nå er jeg den første gjesten på Saftesvedet. Det er han teoretisk. Jeg tok deg, Carl. Med mindre du regner med. Nei, hva heter du sangeren? Susanne Sundfør. Sunnøve? Susanne. Susanne. Jeg tok, nei, det blir ekkelt å si. Jeg går her. Men, Jale, katten min tok jo deg. Katten tok deg, Jale. Hils katt. Ja. Hei, pus. Jale hilser. Fra Hønefoss. Ja. Vi må jo ha en, vi må ha en ny lyttekonkurranse. Det må vi. Og jeg må innrømme at dette har jeg glemt. Jeg har litt lyst til å ta en tidlig, faktisk. Ja, det skal du få lov til. Eller, jeg må nesten, det er veldig dumt at jeg ikke lufta denne her med deg før vi kom på lufta, for nå blir det live, og da blir det enten flav rejection on air, eller så blir det, ja vel da, ja vel, siden vi ikke har noe bedre, så ja vel. Og det er at jeg er evig fascinert av putt, altså kos, nam-nam, et cetera, et cetera. Ting som vi skal spise, kose oss med, nytes, et cetera. Og siden vi nettopp hadde det mest leikende godteriet der ute, så har jeg lyst som en fantast til mest sannsynligvis et par andre der ute. Hva er deres favoritt energidrikk? Og hvorfor? Ja, for her må det være god emfasis på hvorfor. Hvorfor? Fordi, ja. Ja. Vi kan godt kjøre hva er deres favoritt, men det må være en god begrunnelse. Det må det. Og jeg viser nok en gang til Lars Mathisens svar om lavan seier, ja. For det var akkurat sånn jeg ville ha. Jeg kunne ikke skrevet. Det var nesten et lite essay. Ja, det var det. Jeg kunne ikke skrevet det bedre selv. Nei, på ingen måte. Om jeg ville. Så ja, favorite energidrink. Hva er den verste energidrinken, Jan Martin? Oi. Jeg tror aldri jeg har drikket igjen. Jo, vent litt. Urge, faktisk, har en rekke med energidrikker som er jævlig gode. Jeg har lyst til å nevne en veldig, veldig honorable mention, som er en av mine desidert favoritt energidrikker som er der ute, nemlig Red Sting. Å ja. Alle som har spist karamellen Rocks, tror jeg det er, der ute, den bringebær-varianten av Fox-karamellen. Red Sting smaker flytende det, rett og slett. Ja, eller flytende. Husker du, det var blant annet Turtles, så kjøpte du sånn en boks, kanskje på størrelse med en snusboks som jeg holder her. Vi er ikke sponset av Swedish Match, og jeg minner om at snusing er helseskadelig. Men da var det sånn, du løftet opp et lokk, og så var det sånn gelé-ting inni der, med smak formet som for eksempel en turtle eller en skorpion eller sånne ting. Ja, synes, ah, ja, ja, stemmer. Jeg synes det smaker som flytende det. Ja. Det skal du ikke se bort. Jeg husker ikke hvordan den smaker nå i etterkant, men jeg vet at din palette er sterk, Bjørn. Ja. Men husk, når du sier verste, tør jeg å strekke meg mot at det er den der tamme soloen. Ja, helt korrekt. Ja. Den Urge Intense Appelsin Knockoff. Ja, for det smakte jo sånn
det smakte jo som det smakte som tam død solo. Ja, altså jeg når jeg tenkte når jeg drakk den så tenkte første jeg tenkte på det var sånn first price appelsinbrus. Ja. Og den hadde en ting til felles med nå, det at den jævlig sur. Så jeg fikk jo oppstøtt av å nesten bare lukte på den. Så den var jeg ikke videre imponert med, må jeg si. Nei, det, en, det husker jeg. En der? Jeg tror jeg må si det samme. Ellers husker jeg den vi fikk på TG i fjor. Dette batteriet. Ja. Jeg vet hva, den det... har... Den har bare vokst mer og mer på meg, altså. Den har det, ja. Jeg har ikke smakt den siden. Jeg sluttet jo med energidrinker Cold Turkey for snart 2 år siden. Altså, det var der at jeg har alltid vært sånn som må ha kaffe om morgenen. Ja. Og når jeg fikk min første ordentlig jobb, hvor jeg da plutselig skulle starte klokka 7 om morgenen og måtte stå opp 5:45, fra å ha stått opp sånn 9-10-tida i de siste 5 årene, så det ble litt hardt for meg. Ja. Så jeg peiset da på med energidrikk, og ble litt avhengig av det også. Ja. Jeg fant ut, nei, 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 her stopper vi, og jeg tror ikke jeg har drikket energi. Jo, det har jeg. Jeg har jo smakt. Jeg er jo innrømme at jeg veldig fan av den klassiske Red Bullen, synes jeg veldig god. Ja, den veldig god. Det hender jeg tar meg en Red Bull. Ja, man må ikke benekte goden I livet, Bjørn, men man hvis man klarer å vise restraint. Når det blir en avhengighet, som det ble, ja. Velger å, denne historien kan jeg sikkert selge til Se og Hør, en sånt nå, Saft Spillebjørns har avhengighet, og så kaffe så mye bedre, at jeg ville ikke på en måte at det skulle bli erstattet. Nei, skjønner jeg. En skilsmisse, bortsett at jeg fant meg på en annen. Oi. Ja, nei, det... Applaus. Men det var det kanskje ikke. Ja, det var tallerkenen som gjorde en applaus, og nå når jeg prøver å replicate den lyden så klart, så... Ja. Ja. Korrekt. Korrekt, ja. Ja, du vet disse vipersnapene. Ja, disse vipersnaps. Disse vipersnaps. Nei, men... Jeg er litt usikker. Det var ikke meningen, da. Hvordan får jeg den? Hvordan får jeg den? Er det du sier? Jeg vet ikke, jeg prøver å få den vekk. Der. For de av dere som hører... podcasten. Jan-Martin Jeg ble kartepush. Jeg har et innebygget program til min webcam som heter Live Central 3, og på den så det masse diversiteter av effekter. Og jeg ble kartepusket. Det er flott. Det er sånn som ungdommer liker. Vet du. Da dukket den katten opp igjen på den andre skjermen min. Der jeg ser at livestreamen går riktig for seg, at det plutselig ikke sendes hardpornografi eller lignende. Ja, hvis jeg hadde sendt hardpornografi, så hadde det vist at jeg hadde finnet hvordan jeg hadde delt videoer. Så sånn sett så kunne det jo... Sånn sett kunne det kanskje vært en ting. Ja. Men inntil da får vi bare lete. Får bare lete. Det Jeg skulle gjerne likt også om han kjører musikk om, det får vi ikke. Men det tenkte jeg skulle legge på i opptaket. Ja, så, det høres bra ut. Opptaket blir hakket kulere. Hakket smudere. Og vi skal jo også få det på iTunes. Det skal vi. Er planen. Det jeg ikke helt sikker på hvordan vi gjør. Nei. Det finnes jo flere podcaster på iTunes enn det finnes... hår på en gammelmanns pung, så det skulle jo sikkert noen som har lurt på det samme, og spurt internett, og fått et svar. Ja. Så vil tro litt googling og godvilje, så går det seg til. Det gjør det nok absolutt, og vi er jo fortsatt i oppstartsfasen, vi finner grooven. Da må man forvente at
det er litt voksesmerter som du skulle hete. Ja. Absolutt, absolutt. Absolutt. Ja, nå har vi vel motsatt problem enn det vi hadde forrige gang. Ja. Nå er vi ferdig med det. Nå hadde vi for lite i dag. Hold for lite i dag. Enda vi pratet så mye piss helt på starten av epidosen. Ja, det. Jeg har lyst til å plukke opp stafettpinnen fra forrige gang, tror jeg det var. Ja. Og siden vi... Dette er jo ikke et gaming-fokusert radioshow det vi driver på med her, men det kan jo ikke benektes at vi er noen... Vi er vel noen gedigende nerder begge to? Ja, jeg ser på seg som over gjennomsnittlig interessert, i hvert fall. Som... Ja. Man jobber jo plutselig med det da, så da hadde det vel vært å juge og si noe annet. Ja. Jeg skal nå i kveld begynne på en anmeldelse av Resident Evil Revelations 2, oi, som... er jo da et Resident Evil-spill som vil komme i epidoser fremover, som med alle andre spill nå om dagen, som det virker som. Ja, det virker som det er den nye tingen. The new thing, it's the orange is the new black, you know. Yes. Er ikke det... Jeg må bare si, jeg synes det er litt artig, at når TV... Jeg tenker på Netflix, ja. Delvis HBO og litt sånne ting. Endelig skjønner at vi kan bare gi ut alle episoder samtidig. Så starter spillet og gjør det motsatt. Ja! Det er litt pussig. Spillbransjen begynner å bli litt grådig, føler jeg, på noen av de modellene der. For det er jo mange som tar betalt også, for hver episode. Ja, det er jo noen givel kvantumsrabatt. Men jeg husker når jeg kjøpte i hvert fall disse... Life is Strange, at det var billigere. Nei, Life is Strange, ikke Disney. Life is Strange, korrekt. For det 36 kroner for en episode, men jeg tror jeg betalte 120 for alle. Så der er det jo, ja. Tror jeg, hvis det fem episoder, så får du jo en gratis. Og det synes jeg... Det er fair enough. Det synes jeg går an. Så nå har jeg stilversen oppe. 140, en episode... 36, 5 episoder, 140. Ja. Ja, så da er det jo... Det er temmelig legit, det. Ja, det synes jeg. Og det jeg skulle frem til da, er jo at det er jo et spill jeg har sitter og venter litt på en liten stund. Så det skal jo bli veldig artig å få spilt det. Og er det da et spill for deg? Skjøtt og blås og fælt, er det et spill som har release date som du er veldig om snart? Ja, altså, nå har de jo da begynt å fyre opp Hotline Miami 2, Wrong Number, på Steam til forhåndssalg. Oi. Det er mulig, jeg bare er utrolig dårlig til å google, men jeg har ikke sett noe launch date enda. Nei. Men det er vel kanskje det jeg gleder mest til, det og Metal Gear, selvsagt. Ja. Men om det er noe sånn rett rundt hjørnet, det tror jeg ikke jeg vet om. For å være helt helt ærlig. Kan jeg bytte tema, ja. Eller skulle du si noe mer? Jeg tror jeg egentlig var ferdig. Så kjør i vei, du er bjørne. Ja, for jeg drakk en kaffe med min søster i dag. Ja. Og hun gjorde en spennende bemerkning, synes jeg. For folk er jo livredd for snik-islamisering. Ja, korrekt. De mener jo det at noen mener jo går så langt som at det at muslimer her i landet er nok til at Norge blir islamifisert. Ja. Har du noen gang tenkt over svenskifiseringen som har vært i samfunnet? Svenskifiseringen, du? Svenskifiseringen, for hun fortalte at hun sto opp i leiligheten sin, som hun deler med to svensker. Oi. Dro på jobb med sine svenske kollegaer, der hun passet svenskenes barn. Oi.
Det har release date 10. mars, sier Lars Harvald Isdal. Da gleder jeg meg. 10. mars, ja. Da gleder jeg meg til 10. mars. Takk. Da vi veldig rett rundt hjulene, så da blir hun meg i heimen. Ja, når hun da kommer hjem, gikk hun en kaffe på Espresso House, som hun ja. Lurte på om kanskje var svensk kjede. Mm. Før hun så drar hjem, hører på svensk musikk på vei til hjem igjen, og setter da på en svensk tv-serie, eller en tv-serie med svenske skuespillere. Så, oi. Jeg har ikke noe problem med svenskene, men er det ikke litt rart at de som er så kritiske og så verner om de norske verdiene, ikke har sagt noe om svenskifisering av samfunnet? Det er en veldig god bemerkning og et veldig godt poeng. Ja, det rett og slett så enkelt som at de som sier de er ikke rasister, de er bare kritiske til religion og andre kulturer, at de nå har fått passet sitt påskrevet, som at jo, de er bare hardbarka rasister. Jeg er vel mer av den skolen, skal jeg være helt ærlig, at det er mer enn et form for hat, tror jeg. Ja. At en frykt for en eller annen irrasjonell frykt i huet om at at de skal miste alt som er av kulturarv, men jeg forstår fortsatt ikke hvor den frykten kan komme fra. Det er ikke det jeg heller. Jeg er titt ofte innom en Facebook-gruppe som jeg ikke skal nevne navnet på, for den er stygg, rett og slett. Så jeg vil ikke reklamere for den. Nei. Men den er en ganske, ja, ikke inkluderende gruppe. For jeg liker jo å få meg litt av det grumse som skjer rundt omkring i landet. Og der er det jo noen som poster nesten bare det er, holdt på å si, en ikke-nordmann som parkerer ned i gata, og jeg tenker, det er så utrolig slitsomt å være redd hver gang man ser noen som ikke er... Av samme etnisk bakgrunn? Ja. Så utrolig mye bortsløst energi. Ja, det er det jeg tenker også. Hvorfor skal man liksom gidde å være så negativ og fokusere så inderlig på at det er en uting? Det er det jeg ikke skjønner heller. Så jeg bare lurer på hvor den energien kommer fra. Altså. Ja, det er for alle de som har den meningen du prater om der, den snykkemulafisering, fyrtirakerne, så altså, hvis man har opplevd noe ekstremt vondt ovenfor en viss etnisk gruppe, da, ja. Så kan man jo forstå at man blir litt sånn halvveis tilbaketrukket, reservert, litt ja. Ovenfor. Men alle de har ikke blitt utsatt for seksuell trakassering, et cetera, et cetera, av en muslim, altså. Nei, det nekter jeg tror på, jeg også. Ja. Det er... Nei, det er et spørsmål. Jeg tror ikke vi finner svaret. Nei. Det har vel folk prøvd i en årrekke. Ja. Men nei, det er, jeg synes det er interessant hvor langt ut man kan komme. Uten ja, det er... Jeg... Nå liker jeg å si at jeg er... En ekstremt optimistisk pessimist. Jeg kunne aldri dedikert livet mitt til å være så inderlig negativ over en bestemt ting. Nei. Livet er mer enn kun en ting. Altså, selv om jeg også er jo da ekstremt passionate når det gjelder spill og spillindustrien, og så hele livet mitt revolverer jo ikke rundt spill. Jeg har jo mange andre ting som... skulle si begrunnet meg som person, og da er det jo veldig merkelig når noen lar seg så 100% styre av den ene tingen. Ja, som de ikke liker engang. Som de ikke liker engang. Det er en negativ... Bakstreversk, så du holder etter. Absolutt, absolutt. Lurer på om ikke det må bli siste ord i denne debatten. Det må nok det.
og kanskje denne sendingen også, for nå vi på times merke. Vi holder jo oss som sagt på timen for å vise for potensielle mediefolk at vi flinke til å holde tida. Det gjør vi så absolutt. Så, om det underholdende, det får så være, så lenge vi holder tida. Så, det greit? Har vi en jobb vel da? Det det. Men ja, for all del, send inn tilbakemelding, send inn spørsmål, send inn bla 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 til saftogsvele@gmail.com. Følg oss på Twitter hvis du vil. @Færavåg og @Svensen. Nei. Svensen? Ja, Sven. Altså S-V-E-N-Z-E-N. Ja, Svensenen. Ja. Du har satt frem flamme hendene og... Ja, ja. Nå jeg full fyr og flammebjørn. Indostone, som det vil hete. Jeg fortsatt overrasket over den effekten her, altså den ikke så... Ja, den snedig, hvis du bare holder seg veldig i ro, så går det greit. Men så fort man begynner å gjøre litt... Men jeg synes trynet ditt funket ganske bra, hvis du beveger det. Oi. Ja, imponerende. Det snedig, denne teknologien, Bjørn. Absolutt, absolutt. Det snedig teknologi får bli siste dag, siste ord i dag. Ja. Vi presenterer oss aldri. Jeg er Bjørn. Jeg Svensen fortsatt. Ja, vi har på Svensen og Færavåg og Svensen. Færavåg. Ja, ja, ja. Gutta fra Hønefoss. Kjært barn har mange navn, sa kjæringa og droppna ungen sin. Og med det, så ha en riktig god torsdagskveld, og... Ha det. Ha det.